Finnmark, Europas ytterpost mot nord. Så øde, så karrig og krevende. Så uendelig vakkert når vidda er i det lune. Og når mennesker og dyr spiller på lag med naturkreftene og hverandre, da blir det magisk. Siden 1981 har verdens tøffeste hundesledekjørere hvert år utfordret Finnmark. Et forrykende vasketak, ikke bare med konkurrenter, men med is og snø, polare vinder, nattemørke og temperaturer som kan gå ned til under minus 40 grader. En strekning på 1000 kilometer som tilbakelegges i løpet av en uke. Mellom hav og fjell og over vidder, fra Alta til Kirkenes, helt til den russiske grensen og tilbake til Alta igjen. Et løp der menn er menn, vil kanskje noen si. Men Finnmarksløpet er faktisk en konkurranse hvor kvinner og menn konkurrerer på helt like vilkår, og hvor kvinner kan gå helt til topps. Og jeg vet hva jeg snakker om, for jeg har faktisk bevist det. Finnmarksløpet er blodslit, med høy puls. Det er å fryse, love seg selv aldri mer. Motstår lysten til å legge seg rett ut. Det er ensomme timer med blikket festet langt der fremme i det hvite. Se naturens gråskala overta og gå i svart. Og etterpå tilbake, døgn etter døgn. Som å drømme med åpne øyne, som en av kjørerne har formulert det. Men det er også folkefest, fra start til mål. Et internasjonalt mediehysteri. Finnmarksløpet har fått status blant kjennere. Fra en forsiktig begynnelse stiller nå elitekjørere fra bortimot 20 nasjoner til start. Et møte mellom folkeslag i nord er blitt et møte mellom hundesledekjørere fra alle verdenshjørner. Budbringere av FNs tusenårsmål under mottoet «Der mennesker møtes». Det finnes også en variant av løpet som er halvparten så lang og kjøres med inntil 8 hunder. Men den gjeveste konkurransen er den lange, med maksimalt 14 hunder. Et sånt prestisjearrangement krever også et ytre apparat. Mer enn 400 frivillige jobber dag og natt. To helseteam følger løpet, og 11 veterinærer foretar rundt 10.000 undersøkelser av hundene på sjekkpunkter underveis. Traseen går i utsatt natur og gjennom samiske kjerneområder der du hele tiden må ta hensyn til miljøet. Også fremtiden skal få del i denne særegne opplevelsen, der elementene og alt levende spiller på lag. Der du balanserer på kanten av hva hundene og du kan mestre i fellesskap. Det er alltid litt utfordringer, og Finnmarksløpet det er en skikkelig utfordring. Det er derfor jeg deltar. Men jeg deltar med respekt, for det er store avstander, og vi kan få ekstrem kulde, det kan bli stormer, det kan bli veldig vått, det er mye som kan skje. Men likevel så må jeg si at den største respekten, den har jeg for hundene. Det er de som er de ekte heltene i Finnmarksløpet. Det er de som gjør den tyngste jobben. Ok, jep. Finnmarksløpet er årvåkenhet for hva hundene tåler og trenger, og vil når du er halvt i svime. Til sjuende og sist, kampen med seg selv. Velkommen til Europas lengste og verdens nordligste sledehundeløp.